God dag. Nylig erklærte norske myndigheter at de vil øke støtten til Zelenskyj-regimet i Ukraina. Eller for å sitere statsminister Jonas Gahr Støre. Ukraina har et akutt behov for mer militær støtte og materiell nå. Norge utvider derfor den militære støtten til Ukraina med 2,5 milliarder kroner til 10 milliarder kroner for 2023. Det er altså hva Støre og regjeringen sier. Dette skjer bare noen dager etter at amerikanske myndigheter har erklært at de vil sende klasevåpen til Ukraina. Altså, klasevåpen er et våpen som har liksom forferdelige liksom, virkninger, både for, altså, ikke bare soldater, men også sivilbefolkningen. Og Norge har derfor faktisk vært et av de landene som klarte å få til en konvensjon mot klasevåpen. Den ble vedtatt i 2010. Man skulle kanskje tro at norske myndigheter i en sånn situasjon hadde gått ut med kritikk av denne amerikanske beslutningen om å sende klasevåpen til Ukraina. Men altså, det har ikke vært noen kritikk, eller i den grad det har vært en form for kritikk, har den vært veldig, veldig lavmælt. Altså, utenriksminister Anniken Huitfeldt sier bare at det er uheldig at noen land bruker klasevåpen. Men altså, det får jo ingen konsekvenser. Altså, vi fortsetter å samarbeide med USA. Vi øker støtten til Kiev-regimet, til tross for at dette nå, med liksom amerikansk hjelp, sannsynligvis vil bruke klasebomber. Men altså, fra vestlig side, så er man åpenbart villig til å oppgi altså, alle moralske prinsipper, og alle liksom, det man trodde var sivilisatoriske standarder, bare liksom, dette kan svekke Russland, svekke Putin. Altså, man så jo det bare på Maidan i 2013-14, altså, de som demonstrerte der, var det jo folk som opptrådte med åpent, altså høyreekstreme symboler. Hadde noen brukt liksom, den type symboler i Tyskland og andre europeiske land, altså, de hadde jo havnet i fengsel forherligelse av en viss politisk ideologi, høyreekstrem ideologi. Man hadde i Tyskland og Italia i 20-30-40-tallet, som man skal være forsiktig med å omtale på YouTube. Men altså det som skjedde i 2014 var jo et vepnet statskupp, som brakte altså, høyere ekstremister, for ikke å bruke dette ordet man skal være forsiktig med å bruke, til makten. Men altså, likevel hadde liksom vestlige stater, regjeringer, ingen betenkeligheter med å støtte dette regimet. Altså, vår egen daværende utenriksminister Børge Brende dro for å hylle dette kuppregimet bare noen dager etter at det hadde kuppet seg til makten. Dette var et regime der det var en 4-5 statsråder, som inntil da hadde befunnet seg på både amerikanske og EU-lister over altså, ekstremister, terrorister. Men liksom, nå hadde de kommet til makten, de var ekstremt antirussiske, og derfor altså, godtok man dem, man hyller dem, man samarbeider med dem. Eller hva med denne dødsbrannen i Odessa i mai 2014? Altså, cirka 50 pro-ruske aktivister brent levende. De ukrainske myndigheter har ikke gjort noe forsøk på å oppklare dette. Ingen er tiltalt eller dømt for det. Selv om de som sto bak det la ut videoer av seg selv. For å fortsette, altså, i våren 2015, jeg tror det var mai 2015, så vedtar den ukrainske radaen, det ukrainske parlamentet, et sett med lover som gjør det straffbart. Altså, du kan havne i fengsel om det gjør det. Altså, det blir kriminelt å kritisere 1930- og 40-tallets ukrainske altså, høyere ekstremister, for da ikke bruke dette ordet som kan skaffe en problem på YouTube.
Og organisasjoner som under annen verdenskrig sto for massedrap på både jøder og polakker. Altså hundretusener av jøder og polakker ble drept av personer og organisasjoner som det er straffbart å kritisere det ukrainske regimet som kuppet seg til makten i 2014. Men altså, dette har jo knapt utløst noen form for kritikk fra vestlig side. Eller hva med terrorkrigen mot Donbas? Altså, krigen i Ukraina, som våre medier og politikere forsøker å innbille oss at begynte i februar i fjor, altså, den begynte med dette vestligstøttede statskuppet i 2014. Altså, da Russland innledet sin militære operasjon i februar i fjor, så var allerede 4-5 000 sivilpersoner blitt drept som en følge av dette, altså vi må kalle det terroristiske Kiev-regimets, altså bombing av byer og tettsteder i Donbas. Alt dette forties jo av vestlige massemedier, politikere, som prøver å gi et inntrykk av at krigen i Ukraina startet i februar i fjor. Altså det de også fortier er jo at det var Kiev-regimet som gikk til et storangrep, massiv bombardering av byer, tettsteder i Donbas 18. og 19. februar i fjor, det som åpenbart var en forberedelse til et militært angrep. Så liksom hadde ikke Russland innledet sin militære operasjon, som var en ren improvisering, for å beskytte befolkningen Donbas, så hadde du fått massakre, massemord, etnisk rensning. Altså, 10 000 av mennesker har sannsynligvis blitt drept. Altså, du hadde fått denne Odessa-brannen i 1000 ganger større målestokk, og 100 000, kanskje millioner, hadde blitt fordrevet på russiske territorium. Men altså, dette underslås jo fullstendig av vestlige massemedier, og også av norske. Altså, Russland fører i dag en legitim forsvarskrig for å beskytte befolkningen i Øst-Ukraina mot et regime, et høyreekstremt nasjonalistisk regime, som enten vil drepe dem eller fordrive dem inn på russisk territorium. Det er sannheten om denne stygge krigen. Men altså, til tross for dette, så sender altså Norge våpen til dette terroristiske Kiev-regimet. Enda alle visste at disse våpnene ville bli brukt mot sivile mål. Altså, rett og slett fordi dette Kiev-regimet hadde jo systematisk bombardert sivile mål i 8 år, da du fikk den siste oppblomstringen i krigen i februar i fjor. Det hadde en hendelse som altså, det rakettangrepet mot Donetsk 14. februar i fjor, da dette Kiev-regimet sender en rakett utstyrt med noe som tilsynelatende var klasebomber mot sentrum av Donetsk midt på dagen. Altså en ren terrorhandling. Altså, denne raketten blir skutt ned. Og resultatet er da at liksom bare i gåsøgne noen titalls sivile blir drept og enda flere skadet. Og så hadde den ikke blitt skutt ned, og liksom dette hadde fått full effekt, så hadde sannsynligvis flere hundre sivile blitt drept. Altså rakett skutt inn over et sivilt mål midt på dagen. Altså, det har ingen annen hensikt enn å drepe så mange sivile som mulig. Men like fullt, altså norske myndigheter er selvfølgelig klar over det, sender Norge da som andre NATO-land våpen til dette terroristiske Kiev-regimet. Altså, personlig ble så sjokkert og forbannet at jeg politianmeldte statsminister Jonas Gahr Støre for støtte til terrorisme ved å liksom støtte dette Kiev-regimet. Et annet eksempel da, altså på hvor altså grotesk denne altså, rehabiliteringen, liksom, ting man liksom trodde altså, aldri kunne rehabiliteres, ingen ville ta i det med ildtang. Altså, også i Norge er for eksempel hvordan Dagbladet og andre norske aviser, massemedier,
våren 2022 opptrådte som de rene gråtekoner for altså, liksom, så, disse sovfolkene, som igjen, altså, de sto, altså, dette er høyreekstreme. Altså, folk, altså, de står for det samme som SS gjorde for, altså, på 1930-40-tallet, og de begår den samme type handlinger som SS gjorde under 2. verdenskrig. Men altså, like fullt så opptrådte altså Dagbladet, altså av alle ting, Dagbladet, den altså venstre radikale avisen som liksom ble stengt av tyske myndigheter under okkupasjonen, av avisen der altså, Johan Borgen, Helge Krog og sånne folk skrev, avisen som i sin tid var mot Vietnamkrigen og så videre. Altså, denne avisen opptre, altså, som rene gråtekone for disse at så folkene, altså, det er visst, altså, det var konene til noen av disse folkene som liksom kunne stå frem og si at det er synd på mennene våre, de kan bli tatt til fange av russerne, altså, det var i den situasjonen der de var omringt i dette Azov-stålverket, de kan bli torturert, altså, hva så? Altså, jeg tør ikke å si hvor det jeg mener altså, banditene burde vært behandlet. Da tror jeg hadde risikert å bli evig blokkert på YouTube, så det gjør jeg ikke. Men altså, uansett, det er utrolig hvordan den gamle sånn venstre radikale avisen altså, opptrer, altså gråtekone for altså, høyere ekstreme terrorister, for ikke å bruke sterkere betegnelser som gjør at man kan bli blokkert på YouTube og så videre. Men altså, det som gjør altså, norske myndigheters og norske massemediers støtte til Kiev-regime, altså igjen da, et høyere radikalt regime som dreper barn, altså, det er beviselig noe de gjør. Altså, noe som gjør det ekstra ille er at vi selv har opplevd altså, høyere radikal terror som nettopp har rammet barn og unge. Nemlig terrorangrepet til Anders Behring Breivik i 2011. Altså det førte jo da til at 70-80 norske barn og ungdommer ble altså, drept av denne høyre radikale terroristen på Utøya. Altså, dette har jo vært et nasjonalt traume i Norge, nesten som 9. april. Du har fått et Utøya-senter, det skal inn på skolepensum, som liksom motvirker ekstremisme og så videre. Altså, det jeg rett og slett ikke begriper, er hvordan kan folk som Jonas Gahr Støre og Anniken Huitfeldt opptre på markeringer, for eksempel på markeringer for offrene for Utøya terroren, når de selv sender våpen til et høyre radikalt regime, som vi vet at altså, systematisk bomber sivilbefolkninger og ja, dreper sivile, inkludert barn og unge. Så hvordan er dette mulig? Altså, hvordan kan man liksom ta avstand fra liksom, Anders Behring Breivik og hans høyreorienterte terror liksom, på hjemmebane, samtidig som man sender våpen til et høyre radikalt regime, som systematisk bomber sivile altså, i utlandet, da, i dette tilfellet Ukraina. Altså, hva er forskjellen mellom liksom det Breivik sto for ideologisk og dette ukrainske regimet som gjør det altså igjen altså kriminelt kritisere personer og organisasjoner som under 2. verdenskrig drepte hundretusener av jøder og polakker? Altså, kan norske myndigheter svare på det? Altså, hva er forskjellen? Og, liksom, og igjen, altså, hva er forskjellen mellom liksom, det Anders Behring Breiviks terrorhandling og for eksempel en terrorhandling som å sende denne raketten mot sentrum av Donetsk, altså raketter med klasebomber, sannsynligvis. Vi igjen, altså, sende våpen til et høyre radikalt regime, altså et regime som sto for denne ideologien. Man trodde at de gått ut på dato våren 1945.
når vi sender våpen til et sånt regime, altså finnes det da noen som helst rester av moralske prinsipper igjen i dette landet? Eller er man villig til å godta hva som helst, inkludert rehabiliteringen av de kreftene man hadde i Tyskland og Italia på 1920, 30 og 40-tallet? Bare dette er antirussisk. Altså, dette er så sjokkerende, og jeg er så skremt. Jeg skammer meg, men jeg er skremt over hva som har skjedd med Norge. Altså, dette hatet mot Russland, hvordan man glemmer alle moralske prinsipper og så videre. Altså, jeg vet rett og slett ikke hva jeg skal si. Jeg er bare sjokkert og lei meg. Takk for oppmerksomheten.